Finnes det partikkelverb med modalverb på norsk? Ja, ikke mange. Ikke mange, men det finnes et par stykker. La oss se på dem nå. Men først, hvis du interessert i å få en monster-PDF med 100 partikkelverb, et av 100 av de vanligste partikkelverbene vi har på norsk, så må du trykke på lenken nedenfor, så får du en gratis PDF rett i din inbox. Ok, så la oss sjekke om det finnes noen partikkelverb med modalverb. Den her. Kjenner du til den her? Ofte når jeg snakker med studenter, så opplever jeg at mange studenter ikke kan denne her. Det er ikke i vokabularet til studenter, men det er kjempevanlig å bruke. Så denne må du lære. Ok? Skulle til. Hvor ofte sier vi ikke på engelsk what it takes? Det er et kjempevanlig frase på engelsk. Kan vi oversette det til norsk? Nei, vi kan ikke oversette dette til norsk. Hva det tar? Nei, det er totalt meningsløst på norsk. Vi må si skal til, skulle til. For eksempel, det skal mye til å bli milliardær. Ikke sant? Det er mye som må gå riktig vei. Det er mye som må klaffe. Altså mye som må, mange faktorer som må lykkes samtidig for at det skal skje. Ikke sant? It takes a lot. It takes much. Det er mye som må gå riktig vei. Mye skal til for å bli milliardær. Det skal ikke så mye til å gjøre andre glade. Ikke sant? Alt som trengs for å gjøre andre glade er for eksempel å gi et kompliment. Ikke sant? Hvis du gir et kompliment og så fin bukse du har på deg i dag, ikke sant? Så kan du gjøre andre glade. Det skal ikke så mye til. Det skal veldig lite til. Ikke sant? Eller, det skulle ikke veldig mye til før læreren vår ble sint. Bare jeg visket noe til en annen i klassen, så kjeftet hun på meg. Kjeftet der og liksom være veldig streng. Nei, ikke viske i klassen, ikke sant? Det skulle ikke mye til før hun ble sint. Hun var veldig, veldig streng. Og så kan vi si, hva skal til for at, ikke sant? What does it take for, for eksempel? For eksempel, hva skal til for at du har det bra? Og det er det samme som å si, hva trengs for at du har det bra? For eksempel, jeg må, eller hva skal til for at jeg har det bra? Hva, det som skal til er at jeg har venner rundt meg og familie som jeg bryr meg om, at jeg er aktiv, at jeg har kontakt med naturen. Det er det som skal til for at jeg har det bra. Eller hva skal til for at du skifter mening om dette temaet? Hva kunne overbevise deg om at du tar feil? Hvilken type dokumentasjon kan jeg gi deg? Eller krever du å se fra meg før du endrer mening? Hva skal til, for eksempel? Eller hva skal til for at jeg får høyere lønn? Kan du spørre sjefen din? Nå har jeg jobbet her i lang tid. Jeg begynner å bli litt frustrert, fordi jeg føler ikke at jeg har noen progresjon. Jeg vet ikke akkurat hva jeg gjør feil. Kan du fortelle meg, hva er det som skal til? Hva skal til for at jeg får høyere lønn? Hva er det som skal til for at jeg blir forfremmet? Ikke sant? Promotert. Hva skal til for det? Kan du være litt spesifikk? Og så har vi en annen frase også, som betyr nesten det samme. Må til. Måtte til. Du kan tenke på dette som et synonym. Okay? Så du kan bruke det nesten på samme måte. Det er ikke 100%, men det er 99%. Så tenk på det som et synonym. Og her har vi flere eksempler. Hva må til for å lage en omelett? Jo, alt som må til, det er egg og en stekepanne. Du har sikkert flere ingredienser i en omelett, men det som må til for å lage den mest simple, den simpleste omeletten du kan tenke deg, det er disse to tingene. Eller hva må til for at vi får boliglån? I Norge så kan du si at ja, nei, det som må til, det er 20% egenkapital, og høy nok inntekt, så man får lån. Og så glemte jeg et ord her. Drikke, skulle det stå her. Skal vi drikke denne eksklusive vinen? Ja, det må til når vi feirer jubileum. Det må til. Når vi sier, ja, det må til, da mener vi at, ja, ok, nå er det en spesiell anledning. Eller vi gjør det på en skikkelig måte. Ja, det må til. Det bruker vi ofte. Eller den siste. Hva må til for å bli musiker? Jo, det må veldig mye øving til. Det må veldig mye øving til å bli profesjonell gitarrist, for eksempel. Da må du øve veldig mye. Det er det som må til. Som sagt, det er ikke mange faste uttrykk, men vi har et til som også er skulle til. Dette er nummer to. Dette er en annen betydning av skulle til, som betyr da
be about to. Hvis mammaen min ringer meg, for eksempel, så kan jeg si, hei, mamma, jeg skulle akkurat til å ringe deg. Det betyr at jeg kanskje hadde mobilen i hånda, jeg var i ferd med å starte og trykke og taste telefonnummeren hennes, men så plutselig ringte hun. Jeg skulle akkurat til å ringe deg. Jeg var i ferd med å taste nummeret ditt. Eller, jeg skal til å lage mat nå, det betyr at jeg skal starte å lage mat straks. Eller, vi skulle til å åpne julegavene da vi plutselig oppdaget at det var en lekkasje i taket. Det betyr at dere bare var sekunder eller minutter fra å begynne å åpne julegavene, før dere plutselig så, shit, det er en lekkasje, vi må fikse det først. Helt til slutt skal du få en liten oppgave med noen spørsmål, der du kan bruke skulle til eller måtte til. Skal det mye eller lite til at Norge vinner fotball-VM? Skal det mye eller lite til? Skal det mye eller lite til å få bedre helse? Skal det mye eller lite til å oppnå store politiske endringer? Eller hva skal til for at du føler deg skikkelig fornøyd? Eller hva må til for å lage en pizza? Og til slutt, hva må til for å bli en profesjonell fotballspiller? Skriv svarene på dette i kommentarfeltet. Jeg skulle akkurat til å gå, men jeg må jo ha en avslutning på videoen. Ok, så der har du skulle til og måtte til, egentlig de eneste partikkelverbene vi har med modalverb på norsk. Igjen, du må ikke glemme å trykke på lenken nedenfor hvis du vil ha din gratis PDF med 100 partikkelverb. Og til slutt vil jeg be deg om å trykke like og subscribe også under videoen, for det som skal til for at du ser flere av mine videoer, det er jo at du trykker like og subscribe, for da får du ofte videoene automatisk i din YouTube-feed, ikke sant? Det er sånn YouTube fungerer. Men hva skal til for å lage en elegant avslutning på en YouTube-video? Vel, jeg vet ikke hva som skal til, hva som må til. Kanskje bare ha det?